Yeah, man. Det er Jones i full effekt, homie. Jeg hører alle de her folka som gjør BMF-remixer, så tenkte jeg skulle hoppe på. Jeg går inn, øy. Jeg tror jeg eier Spartan. Mister aldri trua. G-Bless i bygget. Halleluja. En hel nasjon har gått vekk fra Gud. Vi er unntak, kunnskap, sjekk oss ut. Har nye jeans, kroner 400. Har hylla full, jeg er en nylig kunde. Dobbelt moralsk, ikke begynn å undre. Jeg kjører annen bil, ingen sier i sunde. BMF, jeg ber for studenter på MF. Teologi, studier i betro som sterk, send F. Vi lever i siste tider og enden forventes. Final countdown, teller ned Joey Tempest. Vil komme meg vekk, sånn som breaknecks. Rap game lider dårlig, rappere utnevnt best. Kritikerne kaster terning og kaller det safe sex. Heads nå kun noen gjerninger med tape decks. Min smak schizofren, jeg har alltid to fjes. Et av dem inspirert, så det ikke noe PS. Ikke svart, hvitt, stilen min diskotek. Lar det regne på de, ingen renner steinspo. Jeg tror jeg eget Svartal, mister aldri trua. G-Bless i bygget, roper halleluja. En hel nasjon har gått vekk fra Gud. Vi er unntak, kunnskap, sjekk oss ut. What? De kostet 400, hylla full.